krossmerskap i andlig trutt og til brøsttrutt. Til vitnesbyrden om at du skal tilhøyre i krossfesta drottnen Jesus Kristus. Og hvordan skal han Sanna Jekvarnsdøtter Danielsen han nøtten til djevelen og at gjerninger hans og at han for hans. Vil du være døpt etter sitt sikt? Sanna Jekvarnsdøtter Danielsen døyper til hans feiersins og sonarins og heilaja andans. Feier var tusen erst av himmelen. Heila for navn tøyt, kommer til ikke tøyt. Leia på ikke frøsningar, helst fra ytla